God dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til Vinterfest. Mitt navn er Fredrik, og i dag så spiller vi Stig på kanal. Og jeg har gledet meg så utrolig lenge til å lage videoen her. Vi spiller bare fra der vi slapp, rett og slett. Og jeg gleder meg så utrolig masse i all verden. Vi is, hva i svarteste er det vi har på oss nå? Det skjønner som vi har på oss en borat. Neida, det er bare en drakt, det er bare en drakt, det er ikke noe nakenhet her, skulle du si. Men yes, vi kjører på, vi er tilbake på vinterfest her, for Steep har jo selvfølgelig vinterfest. Vi skal ta freestyle score in the beach park, og det kjente å bli så utrolig fett. Skal vi se, det har vært ikke så veldig bra hopp dere har da, det har vært jo gør dårlige. For å se sånn, men det som er komisk her da, det er jo selve drakten. Altså, se på drakten her da, fy flate, hvor lett det er som drakten her er. Jeg skjønner virkelig godt på hvorfor den drakten her ble valgt ut, ass. Sånn skikkelig, ja. Alright, men det er sweet. Skal vi se, vi får knella på og naila hvert eneste opp i finnen her. Kan faktisk da også velge hvilket opp du vil på, og så har vi faktisk fått to veier. Og der, vet du, ja da. En rolig 180 melon. Checkpoint Valder, ok, da viser jeg dem hvor vi skal ha den. Og jeg digger den pakken her så utrolig masse. Å, fy steke! Der slapper vi inn, og der, og rett i treet, og rett tilbake, og rett dit med en eneste gang. Ok, tilbake. Så jeg vil ta absolutt det ultimate hoppet akkurat nå. Der, og så, der vet du, nå skal vi se om vi får det bra. Der, ja. Åh, vi landet der nesten. Ja, nesten så vi landet der. Det var en veldig nærmere i alle fall. Men, jeg tror vi skal i alle fall klare å slå 2500 poeng. Det tror jeg skal klare med glans. Sånn, der, ja. Rolig der, brusjen. Dette går jo suverent. Litt siden at vi ikke fikk noe bedre hopp på der, skulle vi si. Åh, der trinner vi. Kødde du rett opp dit. Jeg har egentlig lyst til å ta og prøve igjen, bare for å se. Siden at jeg får jo ikke nok poeng nå, er det? Nei, det er jo ikke det. Litt mindre jeg får en sånn syk 180 her nå. Nei, det er jo ikke det. Ok, nå kjører vi på, kneller på med så høy fart som det bare går an. Og der hopper vi. Slipper jeg der nå. Skal se om vi får landet den. Det får vi. Super nice. Og så over til hoppet her. Åh, det var ikke så veldig bra hopp, men det der hoppet ble legit. Ser du hvor mange poeng jeg fikk, eller folkens? Så ikke på hvor mange poeng jeg fikk. Det var ikke måte på hvor mange det var her. Og der, nå. Nei, men det er så kjedelig med bare sånne flips, altså. Det er så kjedelig når de ikke vil det, men herregud, se hvor mange. 6892. Fy flate. New personal best. Nydelig. You believe you can fly. Det er en space dunk. Ok. En space dunk, kanskje heter jeg. Ok, det er ganske spennende. Det er jo veldig spennende. Vi skal inn i munnen. Skal vi faktisk. Oh damn, det her er jeg ikke flink til i det hele tatt. Ikke i det hele tatt, eller? Jeg kommer til å tryne, jeg kommer til å feile som bare det. Jeg er sikker på. Skal vi se. Ja da. Du, jeg kommer ikke så langt opp, kompis. Jeg kommer ikke så langt opp. Ok, skal vi se. Hvor er det egentlig lurt for meg å dra, egentlig? Det er vel det som spørsmålet. Hvor er det egentlig lurt for meg å dra? Skal vi se. Ja da, jeg kommer til å tryne, kompis. Jeg kommer til å tryne. Bare vent. Oh damn, men det var vanskelig. Ok, vi sikter ikke på dem som hang mange. Vi skal... Hvor langt skal vi egentlig? Ja, vi skal sikkert utrolig langt også, og det blir sikkert mye mer vanskelig for meg å komme mye nærmere jeg kommer. Men, jeg prøver å passe det. Dette er jo så fedt, vet du, det er vinterfest. Åh, jeg digger det. Jeg digger det så absolutt. Klarer vi igjen? Åh, vi klarer akkurat ikke. Vi klarer ikke. Det er noen sommerfugler, det kan være en larve. Jeg digger nok det her også. Alright, super sweet, reach the end. Det er det vi skal ta og gjøre. Nå skal vi klare det. Nå har jeg vinnerlivspintet mitt på. Og nå skal vi klare det. Åh, den der var vanskelig. Den der var veldig, veldig vanskelig. Skal vi se om vi klarer å komme oss gjennom her da. Klarer vi å komme oss her? Ja da! Her også. Nei! Åh, det var nærme, vet du. Det var super nærme finish line nå. What? Hva skjedde der? Jeg trykket på ingen knapper, og plutselig bare tabba spillet seg ut. Se her da. Apple Software Update kommer nå, vet du. Ok, Apple Software Update. Hva i all verdens rike fikk deg til å tro at jeg vil plutselig, etter jeg sitter på PC-en her, sikkert 6 timer, at jeg virkelig vil oppdatere Apple nå? Makan, altså. Makan til oppførsel, Apple.
Nesten så jeg kaster en her langt vekk, altså. Kaster en rett gjennom vinduet. Gjennom en, gjennom nummer to. Og så går vi for den her rett som er i midten her nå. Vi skipper den andre. Og for tre. Vi har masse sekunder igjen nå. Masse sekunder. Fire. Og så fem. Vi klarer ikke fem. Vi klarer seks. Vi klarer ikke seks. Hvor skal vi klare? Hva skal vi klare? Seks, fem, fire, tre, to. Åh, rett knockout. Bang! Så er jeg bare... Sjekk altså mestre det her nå, hæ? Sjekk altså mestre det her. Fredrik mestre det som bare det. Der, ja. Gjennom der. Og så gjennom kjappebarn her nå. Der, nice. Det her går jo faktisk knallbra. Som sier jeg i Trondheim. Ikke få en knockout nå. Ja. Og så rett ut. Oh, yeah! Nailed it! Jeg nailet det. Som bare det. Vi kjører på med neste. Smash Mouth is Yeti time. Det er en boss. Det er en boss. Ja, yeah. Hey sis, what say we take this game of ours to the next level? Oh, hell yeah. Ready for this, cause it's time for looting something called Smash Mouth. Alright, festival friends, let's party. Ok, sweet. Jeg er i alle fall superklar. Hva er utfordringen? Det er snowboard, ja. Ok, jeg er ikke så veldig glad for snowboard. Men vi skal... Ok. Vi skal ta triks gjennom kjeften på folk. Eller kjeften på sånne her. Og det tror jeg klarer. Den utfordringen her, folkens, kommer nok til å ta litt tid, tenker jeg. Jeg tror jeg kommer til å ta litt tid. Vi skal i alle fall ha over 500 poeng. Vi skal knuse poengskronen, yes. Ja, det skal jeg klare. Det skal jeg klare. Damn. Er det for høy fart, eller er det... Neida. Høy fart. Hva jeg snakker om her. Det eneste som egentlig knuser meg nå, det er jo egentlig dette her. Men det skal gå bra. Så fort du bare lander dem her, og ikke går på seriøst på trynet. Så skal jeg gå bra. Knuste det? Jeg tror jeg knuste det. Duel 1 allerede. Er jeg seriøst så flink til å knuse bossa og sånne der? Dæven, det der gikk ekstremt fort. Det var knellende bra. Vi går til neste. Rett og slett. Og vi leveler opp. Nice, vi leveler opp. Så utrolig fett. Men, som sagt, vi tar oss og beveger oss til neste. Hvor er neste? Det her. Leap of Fate 2. You can see my house from here. Åh, jeg er tilbake med en ny cinematic. Jeg digger at de har med dette spillet, altså. Det er supertøft. Forces by Darkness Side eller sånn. Super Savior, Wings to Champion, Internet Sensation, Star of Offline Video Series, Unhealthy, and Obsession with Superheroes, Approached with Caution. Alright. Kom igjen, kompis. Kom igjen nå. Utfordre meg. Jeg er klar. Kom igjen da. Se der da. Skikkelig råfyren, som jeg filmet en potet. Ja da, å fy flate! Skal vi gjennom det her? Oh damn, den vinterfesten her sånn det tar lang tid. Dette er skikkelig vinterfestår her. Jeg tror dette er det siste, det er slutten, rett og slett, tror jeg. Leap of Fate, ok, vi bare tar og kjører på, ellers er det en del 2 av dere spillet her også. Om det er det, det er jeg litt usikker på. Jump and land in the good area. Ok, vi skal lande der, ja. Ja, vi vant. Vi klarte det. Stemra. Da kjører vi på med neste. Å, fy flate. Så utrolig morsomt. Nice yeti, let's take them. Ok, nei, tilbake til denne her. Jeg liker ikke her i det hele tatt, da. Jeg liker ikke. Ok, den er grei. 200 poeng. Jeg sitter på 200. Jeg sitter på 4, 5, 6. Nei, det var litt feil. Sorry. Det var litt feil. Beklager. Ja da. Vi har i alle fall ikke... Vi har i alle fall ikke noe tid på oss her, og det er jo ganske bra. Men vi knockoutet da, det gjør vi. Ok. Ok, nå har jeg bestemt meg, for nå har jeg tryhardet dere her sikkert i hvert fall 5 minutter. Og nå har jeg bestemt meg for at nå skal jeg klare det. Det er alltid... Bruker å være sånn når jeg bestemmer meg for nå, Fredrik, nå skal du klare ting. Da klarer jeg det. Det er veldig, veldig langt til finishline, kjører jeg. Og da må vi ta det litt med ro. Jeg drar veldig, veldig fort. Og jeg er veldig, veldig sånn, hva skal jeg si? Jeg er veldig opptatt
opptatt da, av å få absolutt alle mulige poeng allerede nå, men det egentlig gjør at vi trenger bare 2000 poeng. Vi trenger liksom ikke absolutt alle sammen klare å få tak i. 2000 er liksom nok til å da kunne... Hva skal jeg si? 2000 nok er nok til da å fullføre og vinne utfordringen her. Det skal ta og gjøre, og det er det jeg skal fullføre akkurat nå, hvis vi ikke får knockout på hver eneste her nå. Nå skal vi se her nå, det er knockout vi får. Åh, det er sånn, det er nærmere, det er nærmere. Men dere ser at det er veldig, veldig langt der, og der er masse poeng å hente fra det der. Så hvis vi klarer fra på den delen her i alle fall, hvis vi klarer i hvert fall... Ouch! 1000 poeng, så skal vi nå klare å få den andre raske 1000 poengene helt nederst i løypa. Men den løypa som jeg prøver nå, og den jeg prøver på en måte å gå for, det er den løypa her. Som dere sikkert ser. Jeg har liksom ingen strategi på det, bare prøve å... Hva skal jeg si? Prøve å komme gjennom alle sammen. 600 poeng, det er nice ass. Det er super nice. Der, og så kan jeg ta og prøve å gi meg på de andre 100 poengene som er borte her nå. 1002. Der, ja. Nei, og så var det selvfølgelig, jeg gjorde det for sent, og der har vi forklart å gaine opp i alle fall 1800 poeng, hvis jeg har klart å gjennomføre å komme meg igjennom de siste ringene her nå. Og så har det seriøst vært, jeg vet ikke hvor mange ringene var igjen til finishline da, men det var for sikkert bare 2 eller 3, og da har vi nok klart å komme oss opp til 2000, og fullført hele løpet her. Men nå skal vi se, vi må opp her, vi må opp der, vi må opp der, vi må litt høyt, vi må litt høyt, vi må opp, ja da, vi må høyt opp. Vi møter opp også gjennom 200, gjennom 200, ja, gjennom 200, nydelig, og nå er to ringer igjen. To ringer, det er ikke noe mye. Nå skjønner jeg begynner å få vondt her i fingrene. Ja, og nå vet du, nå, nei, orker de gang heller, gidder ikke. Nå skal jeg inn i finishline. Der, nå snakker vi, vet du. Der, endelig, fy flate, det er nice, endelig er jeg ferdig med den der også. Så, det her blir siste, Sled of Steel, it's a bird, it's a plane, no it's a sled. Det er den siste utfordringen vi skal ta og gjøre nå. Hvis den ikke er så å si alt vanskelig. Så skal jeg bare ta knallet på, reach the finish line da. Alright, vi skal ta og reach the finish line. Og den virkelig tror jeg at jeg skal klare å reach den finish line her. Ok, ja, den reachen den skal jeg altså forklare da, det kan ikke være så vanskelig. Det som er vanskelig egentlig er bare få ha seg på det sleden der. Det er egentlig jævlig nice, jeg digger egentlig sleden også. Kan du se bak seg? Nei, det gjør du heller ikke. Ok, det var litt trist at jeg gjorde, at det ikke gikk. Det kommer sikkert til å komme noen sånn skikkelig hard utfordring her nå, ass. Jeg bare tenker meg. Og det kommer til å komme noen sånn skikkelig hard utfordring. Det er ikke bare bare krasj her, ass. Hopp. Oi, ja. Ja, vi hoppet også. Hvor nice var det der? Vi tok en liten sånn grab også. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Glacier des Demarks. Ah, oui, oui. Ok, og det er nå det begynner å bli litt utfordring, vet du. Det er derfor liksom målet her er bare å reach the finish line. Det er for at det er litt sånn komplisert. Litt komplisert, men det er litt sånn vanskelig. For her er det veldig masse salt, grus, steiner. Misfarget stena, jeg vet ikke. Men i alle fall, jeg tror det er litt vanskelig. På grunn av den stenaen der da. Sånn, og nå er det ikke så utrolig langt igjen heller til finishline. Vi skal i alle fall klare å komme oss bort dit. Der da, oi, ja, du må være, herregud, du må være på benene, kompis. Der, og så... Ja da, der klarte vi den, det var super nice. Skal vi sjekke denne utfordringen, det er Balloon Hunter, der har vi enda mer hvor vi skal da fly med denne flygedrakten vår. Men, i alle fall, jeg vil si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Hvis du likte den, så gjerne å legge en tommel opp, gjerne å legge en kommentar i kommentarfeltet, og husk å klikke på abonner-knappen hvis du allerede ikke har gjort det. Så får du ta og legge meg til på Snapchat, du får ta og legge meg til på, eller ikke legge meg til, du får ta og like Facebook-siden min, og du får ta og følge meg på Instagram. Du finner linka i beskrivelsen, så gjør det mye mer enklere for deg til å komme deg dit. Så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha det bra!